Hallo, alle sammen. Hallo. God morgen. Ja. God morgen, ja. Ned med deg. Ned. Flinke. Ned. Slutt å så glad du, da. Ned. Greit. Hvis vi skal ned, skal du slutte å så glad. Ok. Ja, da starter vi snart. Nei, må du ikke vite til meg. Jo, det... Da må jeg jo fly over. Dagens tema, parkour maze ting. Det vil si parkour. Nå skal du forbi. Okay. Og jeg skal gå for litt sånn redstone parkour, tror jeg. Lykke til. Jeg kommer nok til å tape. Jeg bør klare. Tre. Jeg må finne frem stoppeklokka her, Anne. Da trykker du på musa. I. Vi ser. Da trykker du på den knappen der, mens du trykker på stoppeklokka. Ja. Klare. Ja. Ja. Gå! Woop! Det er bare å plassere ut masse stuff. Okay. For vi bruker tid å si her. Vi begynner først her. I will be right back. Ja, da får vi sånn tann. Ups. Det her er mulig. Ja. Det... Han går på redstone, han. Jaha. Se her, ja. Jesus. Hva da? Ull av allting. Ja. Ja. Wow. Nå fant jeg faktisk nettopp ut at jeg har Optifine installert. Det er jo bra. Ja, det viser seg at jeg kan trykke av kontroll og zoome inn. Det er jo det som er greit med Optifine. Stige. Så, oi. Den stigen kunne jeg faktisk trengt. Å nei! Hva gjør jeg? Fuffy holder på med lava han, ja. Gjør han? Ja. Godt ikke survival. Ok, så skal vi kunne hoppe herfra. Det der til. Sånn. Jeg kommer nok til å være ganske dårlig med redstone, fordi jeg er ikke særlig god med redstone. Jeg skal i hvert fall prøve. Ok. Da skal jeg prøve med sånn... Pistons. Da skal jeg... Wow. Wow. Ja, silence. Åh, jeg burde jo egentlig snakke da. Wow, jeg er inne på hans territorium. Det er ikke smart. Jo da, han blir ikke sur. Ja. Vet aldri. Glem det. Åh ja! Han har bare mutet mikken sin, har jeg tenkt meg om. Ja. Buffy, du kan høre hva jeg sier, ikke sant? Han har vel fått besøk. Fikk besøk, ja.
Var ikke det jeg spurte om det? Ja, ja. Foreldrene hans kom inn på rommet, ja. Jeg tror det var bare for å konsentrere deg, jeg. For å få bruke tid på sånne ting, ja. Mhm. Jeg bruker tid på å lage rakett. Ok, det er inni her, alt skjer. Oi. Hohoho! Ok. Wow. Jeg er stengt inne. Ja, ja. Denne var vanskelig. Hm? Nei, ingenting. Jeg bare snakker med meg selv. Jeg aner ikke hva jeg gjør, jeg, så... Ja. Ja, ja. Ikke akkurat den vanskeligste parkouren. Er det ikke det? Nå er det 9 minutter og 8 sekunder igjen. Åja, forsvant alle nå. Hæ? På meg. Å nei. Hva? Nei, ingenting. Jeg bare trodde du var mye ut av mikken din. Nei, jeg har ikke mutet mikken. Ok. Oi. Pressure plate. Sånn. Hva er det du driver med? Jeg? Ja. Jeg gjør ingenting, jeg. Jeg bare ser på nært hold. Åh, wow, ikke flink. Ok. Jeg fant ut at redstone er mer avansert enn det jeg trodde det var. Jeg skjønner ikke hva jeg driver på med! Full kontroll forstår jeg, ja. Ja, jeg har full kontroll. Ja, ja, ja. Hva har jeg gjort? Dette er mye vanskeligere enn jeg hadde trodd. Kom an. Det går så bra. Regen.
I have to get some fakler. Fakler? Jeg ser jo ikke hva jeg driver med. Jaha. Ja. Jeg bruker feil fakler da. Ja. Oi. Fuffy er smart. Hva er det han gjør? Han bruker en sånn. Wow. Hvor lang tid er det igjen da? Fire minutter og 45 sekunder. Wow, det her klarer jeg ikke. Sa du forrige gang også? Ja, jeg er tilbake forresten. Odd, er du det? Ja, det er jeg. Det hørte jeg ikke. Ja, det er bra. Det er ganske bra. Der ble han styggest enn noen som har sitt. Liksom, vær en skinnet ditt, for å si det sånn. Ikke at skinnet ditt er stygt, for jeg liker faktisk skinnet ditt litt. Det er litt bra sånn. Jeg starter en fire! Åh, oh, nei. Ja, du brenner ned ting du gjør. Ja. Ah, screw this! Vet du hva? Jeg fant ut at å bygge parkour med redstone var veldig vanskelig. Åh, det visste jeg ikke. Det var ditt valg. Nå har jeg sikkert mistet veldig mye tid. Jep. 2 minutter og 50 sekunder. Ok, jeg skal få en shit. Eller i finale ting. Det skal du nok, ja. Å nei, feil. Jeg går bygge. Håper hvem som vinner. Jeg vinner sikkert. Det tviler jeg ikke på. Jeg synes ikke å se litt på hobby. Oi, veldig bra. Nei. Å nei. Hva er det som skal være inni her, liksom? Det som skulle være inni der var redstone. Jesus. Ja. Veldig flotte greier. Ja. Så skal du få et oppdrag, Carl. Ja. Når tiden er ute, så skal du få testet disse her. Åja, det var helt. I hvert fall du. Du kan teste det. Ja, jeg er kjempegod i parkour. Ja, selvfølgelig. Det er derfor vi kjøpte deg. Ja, of course.
Eller det var vel jeg som fant deg på gata i Stavanger sentrum da, men... Ja. Ja. Så, Jeg bare begynner å teste de nå, jeg. Hvor lang tid er det igjen? Det er jeg litt usikker på. En, null, stopp! Stopp bygginga. Ok. Kom til en synlig plass for fi. Jeg er her. Ok, jeg skal gjøre meg synlig. Ta på meg en bukse, ikke sånn at dere ikke ser meg. Ok, sånn. Det siste der skal være litt vanskelig. Jaha. Ok, ja. Skal jeg teste deg da? Ja. Ja vel. Hvem skal jeg ta først? Hoffi sin. Nei, jeg vil teste Hoffi sin, jeg. Ja vel, jeg skal bare teste Håvard sin, jeg. Vent. Hoffi, ikke start den nå. Hoffi, ikke start den nå! Hvorfor ikke? Ok, bare start. Jeg skal gjøre deg så vei, vel. Du jukser ikke, så jeg soler på deg. Hva er meningen om du skal lande her? Ja. Og skal du gå opp her? Sånn, da var vi kommet her til... Mål! Så får han prøve Fuffy sin. Ja, den var jo vanskelig. Har du sitt inn? Oi. Vær forsiktig, ikke dette der. Og om det er checkpointet her, Fofi? Det er det, det er det. Pass på ikke dette nede der, Karl. Nede i hvor? Ved vannet. Ingen problem det. Hjelp! Wow. Ja, skal du ikke fortsette på parkouren? Jo. Ann! Du er klart begge to. Hvilken synes du var vanskelig? Din. Ja, fint. Det skal gå an å ta en liten sånn shortcut på min. Ja. Men det er ikke mye mening som teller. Jeg vet det. Men jeg skal liksom... Det er deg som ser på. Se her. I stedet for å gjøre sånn her, og liksom... Ta hele runden rundt. Når du kommer her. I stedet for å ta hele... Nei! For å ta hele den runden rundt her, og... Opp her, og opp... Her, og så... Ja. Så skal du kunne... Så tenkte jeg at... Fader, ta deg for fe! Ja. Skal du kunne ta... Men Håvard sin var vanskeligast, synes jeg. Siden du skal kunne ta... Nei! Flink å demonstrere. Så skal du kunne hoppe her. Og skal du ta sånn ladderparkour. Ikke hvor det hele. Men det er ikke langt du skipper. Og den siste biten skal være litt sånn vanskelig også. Ja. Selv om jeg klarte dem en gang da, men det er greit nok. Jeg er jo flink i parkour, jeg vet. Ja. Ja. Forhåpentligvis. Det var det. Jo, jeg klarte det! Ja. Jeg
synes det er litt vanskelig den siste biten her da. Ja. Ja. Det var vel det. Det var vel ikke noe mer. Skal du se fader på fjeller? Jeg tror han fikk besøk. Ja, ha det alle sammen. Ha det bra. Nissekongen over og ut. Ha det bra. Hva skal Karl si? God jul. Ha det bra.